Velkommen tilbake til min kanal. Hvis du ny her, så heter jeg Nina. Og i dag så tenkte jeg at jeg skulle vise dere hvordan jeg fikset neglene mine. Jeg er ikke noe profesjonell, og jeg har bare lært meg det her selv, så det kan gå til at det er mye feil. Men det er i hvert fall sånn jeg gjør det, så hvis du har lyst til å se hvordan jeg gjør det, så fortsett å se. Takk for at du så på denne videoen, så håper jeg at vi snakkes i min neste video. Ha det!